Du må ikke sove av Arnulf Øverland er et dikt skrevet i 1937. Diktet beskriver situasjonen før 2. verdenskrig, og det er dette som for øvrig er tema i diktet også. Øverland har et ønske om å avdekke og tydeliggjøre nazismens sanne side gjennom dette diktet. I tillegg kritiserer han og tar et oppgjør med folkets likegyldighet mot nazismen. Budskapet er en oppvekker, som vil si at Øverland ønsker at vi skal åpne øynene, se hva som foregår rundt oss, og ikke sove. Diktet består av 18 strofer. Antall verselinjer i strofene varierer, og er mellom 2 og 6 verselinjer per strofe. Det er ingen fast rytme gjennom hele diktet, men en fast type rytme gjentas i enkelte strofer. Det blir tatt i bruk enderim som et virkemiddel i diktet, men rimstillingen varierer. Nå skal vi ta en nærmere titt på 5 strofer fra diktet «Du må ikke sove». Vi har valgt akkurat disse 5 strofene fordi vi synes de oppsummerer hele innholdet i diktet på en grei måte. Samtidig blir tema og budskap i diktet tydeliggjort spesielt i disse 5 strofene. Vi vet ikke selv hva vi ligger og venter, og hvem der kan bli det neste de henter. Vi stønner, vi skriker, men kan dere høre? Kan dere absolutt ingenting gjøre? Du mener det kan ikke være sant, så onde kan ikke mennesker være. Der finnes det vel skikkelig folk iblant. Bror, du har ennå meget å lære. Du må ikke sitte trygt i ditt hjem og si, det er sørgelig, stakkars dem. Du må ikke tåle så inderlig vel, den urett som ikke rammer deg selv. Jeg roper med siste pust av min stemme. Du har ikke lov til å gå der og glemme. Tilgi dem ikke, de vet hva de gjør. De puster på hatets og ondskapens glør. De liker å drepe, de frydes ved jammer. De ønsker å se vår verden i flammer. De ønsker å drukne oss alle i blod. Tror du det ikke? Du vet det jo. Jeg roper i mørket, og kunne du høre? Der er en eneste ting å gjøre. Verg deg mens du har frie hender. Frels dine barn. Europa brenner. Strofene som vi nå leste er strofer nummer 4, 6, 9, 10 og 15. Her skiller strofe nummer 6 seg ut med tanke på rimstillingen, da det her er kryssrim i motsetning til parrim som det var i de andre strofene. Nummer 9 og 10 har 6 verselinjer, de andre 3 strofene har 4 verselinjer. Når det kommer til rytmen i strofene er nummer 4, 6, 9 og 15 jambe, og nummer 10 er troké. Det er tatt i bruk virkemidler som rim og rytme, fordi dette gjør det lettere å huske diktet eller sitatet fra diktet. Rytmen skaper også flyt og danner forbindelse mellom strofene i diktet. Et annet viktig virkemiddel som Øverland har tatt i bruk for å forsterke budskapet, er negativt ladde ord som blod, drepe, brenner og ondskapen. Dette diktet som vi nå har analysert, er et av de mest kjente diktene til Arnulf Øverland. Øverland var en av mange forfattere som advarte sterkt mot nazismen før krigen kom til Norge. Diktet har satt dype spor i Norges litteraturhistorie.